Er det virkelig deg? Ja, mor. Og jeg har lengtet sånn hjem når jeg har fortalt folk hvor jeg kommer ifra. Her ifra Ryfylke. Med de fine fjelltoppene. Så det er jo her jeg vil bo. Jeg skal kjøpe en tomt til deg, jeg. Ja, har du plass til disse også?